navn på pårørende, det må du skrive her. I tilfelle jeg blir påkjørt igjen. Pasta meny i Viborg, to stykk. Hva skal du spise? Det er litt kult, den flaggen der. Det er rolig, rolig. Skal vi gå? Hva er den da? Hæ? Hva er det? Ja, hva er det? Det er for å se på hvilken stopp nordtiden er stopp. En ullstopp. Er det for å se når du kan gå av sykkelen og trille? Ja. Skal vi gå? Kanskje 51. Hva skjer med det nummeret? Det er jo ikke stramt, det er veldig løst. Kanskje bare går slik. Det blåser ikke sånn. Det er det som er når det blåser og sånt. En GoPro, ja. Jeg tar det litt slik hvis jeg skal teite den underveis. Så er det den da. Den ene er litt tapt. Den kan jeg ta av, eller synes du ikke den skal ta av? Hold on.